Avène har en veldig populær hudpleieserie som de kaller Hydrants, som er en veldig fuktighetsgivende hudpleieserie. Og nå utvider de serien med å lansere årets største nyhet, som heter Hydrants Aquagel. Og den ser sånn her ut. Og det er en fuktighetsgivende krem som både har dagkrem, nattkrem og øyekrem i ett.